I dag så skal vi på tur og finne poster. Veldig gøy å finne postene. Kan bli litt kjedelig og lenge til vi blir bært litt på skuldrene. Men... Da vi skulle hente i barnehagen nå og fortalte at vi skulle finne poster, da måtte hun løpe rundt og fortelle det til alle før hun dro. At i dag skulle hun i skogen. Det er jo egentlig det å komme seg ut som er hovedtingen. Føler at man kan slippe alt av det hverdagslige og bare gå ut i skogen og konsentrere om én ting, og det er å finne poster og ha det hyggelig, egentlig. Enten da om man er på et orienteringsløp eller sånn og løper alene i skogen, eller om man er hele familien ute og finner poster. Og gjør det til en lek, egentlig, med barn. Inn i skogen. Og den er der! Den er det, ja. Ja. Så vi må ikke gå resten veien der. Der er den! Vi fant først! Det gjorde vi. Det eneste man trenger for å drive med orientering er klær du kan gå ut i. Kle deg etter været. Og gjerne sko som tåler å bli litt møkte hvis du skal ordentlig inn i skogen. Og så er det da lurt med kompass.